hvor vi skal hen til... Er det Ulsteinvik vi skal til i dag? Ja, men vi skal videre. Vi, til Runde? Ja, nei. Nei. Motsatt vei. Haddal og... hva er det heter stedet da? Nei, står det. Ervika. Vet ikke? Det husker jeg ikke. Jeg aner ikke. Du må, ja, du må sette inn denne her... Ja. Men jeg filmer da, Karin. Ja. Hva er det vi skal i dag? I dag skal vi rett og slett stå og besøke en Alfotar Folkestad. Ok. Ornitolog Alfotar, som kan det meste om fugl. Mm-hmm. Naturforvalter. Nå er det i 40 år. For vi har et prosjekt på mottaket som vi kaller for Fugl og Fisk. Mm. Ikke sant? Med hovedfokus på fugler da. Ja. Ja. Så vi skal lage kunstprosjekt sammen. Ja. Mm. Ja. Og da trenger vi litt bakgrunnskunnskap. Det gjør vi. Da må vi fare til den som sitter på. Hva er det jeg skal se hen? Ser du inn i der? Du må se inn i kamera. Mm. Ah, ja, jeg ser der. Ja, du må. Ja, da må vi fare dit som kompetansen er. Og vi skal også besøke Runde, Fuglefjellet, se hvordan det ligger der. Mm. Ja, for da kan vi ta med oss det inn i prosjektet vårt og arbeide videre med det. Mm. I går så har du jobbet litt med et bilde som du skal lage, med en fugl. Hva fugl det var? Det var sanglerka. Mm-hmm. Da ja, jobber nå med, det blir jo tatt en del naturfoto som ligger ute på nettet. Av, det er jo masse folk som tar vakre bilder av fugl. Mm-hmm. Akkurat det fotoet som jeg så der var jo en... En sanglerke som var litt sånn bryskete da, som hadde, var litt sint, som hadde et sånt uttrykk i at jeg var ikke så veldig fornøyd med situasjonen. Mm. Og så rett og slett skjer det ut i papirutskjæring, og så skal jeg ta videre til tegning, så det blir, går jo, det går jo noen steg der, der det, ja. Det kommer til å ta litt tid. Ja. Og jeg satt og klippte i, jeg var ute om morgenen og tok opp litt lyder i hagen min, av, vi har masse fugler i skogen utenfor her. Og hanen min, han er veldig sånn pratete. Han lager sånne... Han prater litt med meg, så jeg tok og intervjuet han da. Så jeg har sittet og klippet litt i det, så skal jeg prøve å lage et musikkstykke med... Jeg skal prøve å bruke bærefugler og en kveps, som var litt nærgående. Kanskje får tatt opp noen flere lyder i dag, i hvert fall intervjuet han der... Alf Ottar. Mm, det er litt fint med at Alv Ottar, faktisk. Alv Ottar. Mm. Men nå er vi fremme her. Ja. Jeg har litt av gave til deg. Ikke gave da. Nei, det er ikke gave, men det er fra biblioteket, så du får den ikke da. Men vil du kikke litt i den her, for den la seg jo... Fille dyr, ja. Sånn, men det var så masse fine fuglebilder inne. Så det kan du kikke litt i mens vi kjører bil. Det må jeg se på, vet du. Skal vi drikke kaffe nå da? Nå må vi drikke kaffe. To be continued. Er det her? Ja. Destination is on your right. Selvo Vega 26. Arrived. Er det her? Nei, det er et kvitt hus der her da. Det er et kvitt hus der borte. Se. Her. Det er i hvert fall Old Footage en bil. Det var den fantastiske sjåen nede her. Det var helt nydelig. Litt der. Her er denne geitekillingen som jeg snakker om. Hvor er du da? Hallo! Hallo! Hei, hei! Å, herlighet! Så nydelig dere bor da! Hun heter Venke. Lamme, altså. Ja. Lamme heter det. Åh, jeg må kalle meg. Ja. I mann her nå. Hva heter, sa du? Din er Venke. Det er Venke, ja. Hun oppjekker deg til en professor i Volda. Ja. Hva er professor i da? Nei, det er hun. Er det da? Ja, selvfølgelig. Nei, Venke er jo en dame. Venke er vanligvis et dame, da. Lyser på bilen din. Hæ? Lyser på bilen din. Er det? Så går arbeidet. Ja. Hun er ikke helt, og hun tror at hun er en del av gjengen, men samtidig så tror hun at jeg er mora.
Ja. Så att hon bryr sig lite om Nina, men men hon står och ropar och Nina pratar med henne, så står hon och ropar när hon hör min stämma. Då. Ja. Då reagerar hon fullt bra. Oj, gud, det är det. Oj, vad är det? Oj, jag vill. Jag vill ju inte lov till ditt. Vad där kan ligga i soffan. Ja. Det är till det kärm. Det är inte det det handlar om. Det är inte det handlar om. Det, ja, men det är inte det det handlar om. Det är därför vi diskuterar det. Ja, ja. För att det är att få fram hvordan fanger oppmerksomheten til folk, det er det vi prøver å finne på. Ja, ja, ja. Hvordan reagerer folk når de ser en video på et museum av meg og Arnold Fota, eller en maskert person på Arnold Fota? Det er det vi snakker om, tror jeg. Ja, da tar vi på kostymet. Ja. Så det er... Ja, var det bare den? Begynner. Ja. Nei, jeg ble født for herrens mange år siden på Sjøholt. Og jeg vet ikke annet ifra det første som jeg husker at jeg var interessert, helt fascinert av levenskapninger, av dyr, men spesielt av fugl. Og det har alltid vært der. Så jeg kan ikke si hva tid det startet, jeg kan ikke si hva for det startet, men muligens er det, far meg var interessert i dyr, var gardbruker, mor meg var interessert i dyr, og begge bestemødrene var veldig interessert i det som de har opplevd, både som bånd i oppvekst og det som de hadde sett senere. Og så utviklet dette her seg sånn, jeg var jo lidenskapelig opptatt av fugl, kikket på fugl hele tiden og fascinert av det som jeg så, og det ble noe nødvendigvis avgjørende for hva jeg begynner å drive med senere, både på fritid og i jobbsammenheng. Så det endte opp med at det ble 40 år som naturforvalter. Før det så hadde jeg utdanning som lærer, men det å stå i klasserom, det var interessant nok, men det som var utdannet, det kaller mer. Men det som er mest alarmerende egentlig, det er at når du summerer det som etter hvert er kjent om bestandsutviklingen på det aller meste av fugler og dyr, gjelder insekter, gjelder pattedyr, overalt, så er det en markert nedgang i løpet av de siste 50-70 årene, over hele jorda. Ikke bare i vårt område, ikke bare sånn at vi ser, vi merker det her med oss, så merker jeg veldig godt på langs på kysten med sjøfuglene, som er bare resten av det som det var for 40-50 år siden. Og det med å eksempelvis oppleve fugl i fjell på rund i dag kontra det som vi fikk oppleve når vi som tenåringer begynner å farte der ute, det kan ikke sammenlignes. For den gangen da var alt på topp da, og utviklingen gikk opp her faktisk. Men nå har vi mist den ene etter den andre arten, og det som er igjen er egentlig små bestander i forhold til det det var. Vi har fått en enkelte nye arter som forklarer at det også et resultat av forandringer i mattilgang. Sånn som havsule var jo, jeg reknet for å være en veldig sjelden fugl når vi begynner å fatte ute der, og helt sånn eksotisk. Men i dag så er det jo det den eneste av sjøfuglene som virkelig har gått fremover. Fordi at det havet er fullt med makrell, og det er makrell er perfekt mat for havsule. Så det... Men når vi hører meldingen, så kommer vi fra overalt på jorda, så snakker vi altså om 60-70-80% tilbakegang i bestandet på veldig mange arter. Og det nøkternt sett er det alarmerende. Og spesielt når en da også er veldig opptatt av, og politikerne våre nå er veldig opptatt av, det er at ja, i fremtiden så er det havet, eller det er noe et egen navn på det, havrommet kaller det. Det er det som skal berge oss. Det er alt for sent. Fordi at når jeg studerte i min tid på 60-70-tallet, da var havrommet, og spesielt norskkysten, så var det en konsentrasjon av biologisk produksjon. Men det er ikke det lenger.
Sånn at det har skjedd endringer som gjør at de forutsetningene som vi lærte da, det er ikke til sted lenger. Og setter en dette her inn i en sammenheng, så er det vanskelig å komme forbi andre konklusjoner at det menneskelig aktivitet, menneskelig overforbruk og menneskelig når mennesket blir den totalt dominerende arten og skapningen på jorda i tall også, da er det et varselsignal om at dette går ikke lenger. Vi møter oss selv i døra. I år har vi møtt i form av en pandemi og, som er ett av elementene i det. Men det er en del av hele dette også. Så det er, vi må lære å lese det som skjer rundt oss, og vi må lære å hantere etter det. Og ikke tro at det, naturen går lager grunnlag for at vi, alt kan vekse. Alt kan vekse opp i himmelen. Naturen, det er sirkulasjonen. Frem og tilbake, rundt og rundt og rundt hele tiden. Men det er ikke noe, det er ikke noe tilskott utenfor oss som gjør at vi kan tro at vi kan øke nivået på dette her. Men du Lena, har du tykt du vil nå? Mm. Kan du styre med alt på dette her? Dette her er vafler. Lager du vafler? Yes. Åh, hvor heldige vi er da. Se her. Åh, ut i rakkeren. Du altså. Ja. Det er ikke det så verst her da. Nei, nå høver det bra her. Med fuggekompetanse og vafler. Og en deilig hund. Hva du sier? Gjør du, Benjamin, du. Hvem er oppskrift du bruker da? Det er min. Er det Diego? Ja, det vil si det er mine vafler. Det er vel litt sånn så mange bruker seg bruker å gjøre det. Det er ikke litt sånn og litt sånn og litt sånn og litt sånn, og så blir det. Men det som er et poeng, det er hvis du har stav, vafler, rømme, bruker det, så bruker heimelk og surmelk, altså heimelk, sur heimelk. For akkurat dette der med sur surmelk, det gir ekstra touch i det. Altså det med å lage ta heimelk, bare ren heimelk, søtmelk, da blir vaflen til mye på at den blir litt smakende for litt stinne for det. Yeah. Ja. Ja, da. Ja, da. Fint, da. Ja, da. Jeg bruker sær på venninne. Bruker det noe oppi? Nei, det er vurderet det her med konflikten med naturverdier. Ja. Der er jo større vindkraftområdet der ute, det er kort og godt omsluttet av verneområdet. Mm. Nesten på tre av fire sider slik det er verneområdet. Og det er ikke, i saksbehandling synes jeg det var vurdert i ikke noe hvor vidt det var konfliktet. Det skal jo et lovverk, det skal ikke være mulig. Det skal jo det enda. Det er ikke hva du gjør. Nei. Hva er konsekvensene da? Er det noen som følger det opp, eller blir det bare... Nå, ja, det er jo litt voldsomt fokus på dette nå. Mm. Men det er liksom sånn inn i, ikke bare 12. time, men sånn cirka halv ett eller noe. Nei, det er sant. Veldig, veldig, men det er jo forhastet prosesser som gjør at folk ikke rekker å reagere før i 12. eller halv ett tida, skulle jeg si. Nei, det er ikke, du systematisk ikke gitt muligheter for å følge med hva som skjer.
Og det blir gjort vedtak uten at du har hatt muligheter for å spille noe som helst. Men det er på en del av det nå i budsjett i løpet av de siste 8-9 år. Mm. Er det noe du gjør? Er det? Nei, men! Hei! Nei! Jeg trenger de akkurat av vengestubben til å komme seg klar av fjellet før jeg hamner i sjøen. Så det fungerer sånn. Men dine må jeg altså ha til disse vengfjørene er utvoksne. Hei! Ja! Prøvde du det? Det her altså, for han har noe sånn... ut i denne dammen som er her nede. Så han får ligge og svømme og vaske seg og dykke og sånne greier. Men vi må jo passe på den hele tiden han er ute, fordi at han er jo vanvittig sårbar for eksempel hønsauk og sånne greier. Så det. Men han må gjøre noe i denne læringsprosessen. Men han eter jo som en hest. Oi, han. Nå har vi vært og besøkt han alle fotar. Ja. Vi er litt sånn... Litt hastigere i evne, jeg tror det. Jo, og mettet av vafler og inntrykk og masse informasjon. Veldig kunnskapsrik og reflektert, og så veldig fint når kunnskapen er forbundet med en slags sånn filosofi eller en sånn forståelse av det vi har rundt oss. Så det er sånn godt å høre. Ja. Nei, dette var kjekt. Dette blir et minne for livet. Ja, og så blir det kunst av det. Ja. Så hilst på sauer og hunder og fugler og det ene og det andre. Nei, det var morsomt altså. For en fyr. Ja. Så det, vi måtte jo lage god kunst nå, altså, Karin. Ja, vi må det. Ta det med inn. Og, ja, det er ikke så mange som snakker det språket lenger. Det er på en måte litt sånn... jeg er så opptatt av Japan, da, vet du. Det er litt sånn teisme, eller isme, der han ser på totalen, heilskapen, det at ting henger sammen. Mm. Ja, og det er jo det jeg snakker nok så mye om, litt her med at en ting er fugl, men en ting er måten vi mennesker lever, og fisk, og natur, og ja, totalen. Mm. Mm. Ja, det er djupe tanker. Litt, ja, klarer vi å fordøye dette her? Jeg tror jeg må ha en liten helg med stillhet for å få la det synke inn alt som er blitt sagt til oss. Så fine ting. For en klok og fin mann. Mm. Men vi skal dele det da. Dere skal få høre. Dere skal få bli med. Mm-hmm. Veldig gøy. Ok, ja. Vi havner på runde vi plutselig. Det blir ikke. Nå skal vi opp og sjekke tilstandene på Rundefjellet og se hvordan det ser ut der, rett og slett, med fuglene. Jo, se om vi ser litt fugler, kanskje tape litt lyder, bli litt inspirert. Ja. Kanskje vi får noen kunstneriske ideer. Vi får i hvert fall skravlet veldig masse om alt mulig rart. Så. Men det er alltid fint å gå opp på runde, og det er jo noe med dette her med å se hvordan tilstanden er på reira også med så mye plastikk, og ja, hva er det vi møter der oppe? Det jeg gleder meg til å se. Jeg har ikke vært der siden jeg var 12 år, så for meg blir dette her litt spesielt. Det er sikkert dårlig lyd. Får vi se. Det ordner seg. Så mål bare uvergelse blir det måtte føre til at den naturen som er rundt oss og som skulle være med på å gi livsmulighet for oss, den blir presset til side, og så blir vi må vi møte resultatet av våre egne gjerninger på den måten at det På et eller annet tidspunkt så får vi tilbake at vi er blitt alt for mange, og vi er blitt alene på denne jorda, men vi kan ikke eksistere som en totalt dominerende art på jorda. Det er ikke mulighet. Etter mye
Etter mye forholdning så er det ikke mulighet for det. Og da vil det skje et eller annet skikkelig dramatisk som må ende med at den enten mestparten av hele delen av menneskeheten må forrydde. Det er... Men hva tid det skjer? Det er et helt annet spørsmål. Men en eller annen gang så vil det måtte skje. Hører dere også? Samtidig så er jeg overbevist om at hvis vi evner å se oss selv i et litt annet perspektiv, så er det skal være muligheter for å jobbe seg tilbake igjen og få en annen måte å betrakte verden på og handle på. Jeg sa til Karina, jeg husker når jeg var 12 år og var her, så kjørte vi med båt rundt, og da var hele fjellet dekt med fugler overalt. Nå ser vi litt ørn og litt måser bort på andre siden, litt sånt, men her er det jo ikke én fugl. Det er mer fugl i hagen vår enn vår. Så det er litt rart, men kanskje vi skal gå litt videre og se. Ja, det er nok borte der bratt og der du ser fuglene. Ja. Her har det veldig tilbakegående. Ja. Men her ser vi litt fugler her da, når vi sitter denne veien. Der er det masse fugler. Det er nok denne her kjente fjellveggen da, altså det som er utsida. Ja, vi har behov for kunnskap, og det er ikke noe galt i å samle kunnskap. Men poenget er, vi har allerede nå mer enn nok kunnskap til å reagere. Og det er viktigere å omsette den kunnskap som en har, enn å hele tiden skaffe seg nye og tro at en skal løse verdensproblemet med å fokusere på å skaffe kunnskap. Vi må handle ut på det som vi vet. Dette var jo i en periode som alle skulle snakke om økologi og det med sammenheng i naturen, sånn og bevissthet rundt det, miljøvern vakna. Men han hadde et helt klart og sentralt syn den gangen. I dag så vet vi har vanvittig mye mer kunnskap. Men jeg er ikke sikker på meg at jeg vil bruke så mye mer da. Vi må jo slutte å bygge ned naturen da. Ja,